Eksempel 2.14. Her skal vi bruke fjørkrafta på en litt mer interessant oppgave. Så altså, her litt av vågen med hjul som kan trille uten friksjon, ok, på et horisontalt bord, ok. Vågen er festet til en slik elastisk fjør, og skal vi se, eksempel 2.14. Fjørkonstanten er 2,5 newton per meter. Så K er lik 2,5 newton per meter. Greit, nå kunne jeg beholde den som det. Jeg kunne rekne den til newton per centimeter. Jeg må rekne om noe uansett. Jeg ser det for oppgitt ting i centimeter der. Så jeg kunne rekne om K-en til centimeter. Jeg kan fort gjøre det. Hvis det er 2,5 newton per meter, så er det mye mindre per centimeter. Så det blir jo delt på 100. Det er 2,5 newton per meter. Sånn er det. Hvis jeg skal ha centimeter her, så må jeg gange med 0,01. 0,01 meter, det er centimeter. Gange 0,01 her. Så da får jeg 2,5 ganger 0,01. Da må jeg flytte, det blir et lite tall. 0,025 newton per, nå er det her centimeter. Så den er mye mindre enn den vi hadde i stad. I stad hadde vi jo fjørkonstant på 30 newton per meter. Så det som skjer nå da, det er at vel å se massen til vogna, den er lik 100 gram, og her ser jeg de fora som er ustandard enheter. Så la meg skrive det om. 100 gram, det er 0,100 kilogram. Vi dreier da i vogna slik at den blir forlenget med 8 centimeter. Og så slipper vi vogna. Spørsmålet er, hva blir akselerasjonen til vogna i det å slippe den? Så x1 er lik 0,080 meter. Da er x0 lik 0 da. Så 8 centimeter, 0,08 meter. Da vet jo oss at da kan vi rekne ut den kraften her. For den kraften det blir dratt med nå, den er jo lik k ganger avstanden her. Så la meg tegne det opp. Så her er nullpunktet da, for eksempel. Her er nullpunktet, men da ser jeg dratt den ut hit. Og x1 er lik 8 centimeter. Da vet vi også at denne trekker nå tilbake med kraft F. Og den kraften F, den er lik H gange x. K ganger den x1 her. Så den kan jeg kunne regne ut en tall for, men jeg har i hvert fall den. Vi skal finne akselerasjon, så da må vi bruke Newtons andre lov. Da setter vi oss opp Newtons andre. Summen av kreftene er lik m ganger a. Nå foregår alt i x-retning, så vi setter ikke på indeks, men det kunne jeg gjort. Og her er også andre krefter her, men det er i y-retning. I x-retning er det kun den ene kraften. Så noen dager har jeg sett på en indeks, andre dager gjør jeg det ikke. Så må jeg bestemme litt for retning her. Skal jeg velge positiv retning den veien, eller skal jeg velge negativ retning den veien? Jeg velger positiv retning den veien her. Nå. For da får jeg f positiv, så får jeg akselerasjon positiv. Så må jeg passe på fortegnet selv, og det gjør jeg. Greit, så summen av kreftene er da lik m ganger a. Hva er summen av kreftene? Jo, det er kun kraften f. Og her kommer vi bort til en litt uheldighet som skjer. Og det er at summen av kreftene, som må skrives som summen av F, der er F, det er på en måte helt generelle krefter. Men nå har vi gjort den tingen at vi har kalt den ene kraften vår F, og det gjør oss egentlig ofte.
Og det er litt uheldig, for den F-en her, summen av kreftene, den er en generell F, mens den F-en her, det er på en måte den F-en jeg kalte her. Så kanskje jeg skal kalle den, men jeg kaller den F1, det liker jeg. F1, så da får jeg F1 her. Eller jeg kalte noe annet K, eller hva som helst. Så du slipper å ha den, for det er på en måte to forskjellige F-er. Den her er på en måte bare en generell F, så du summerer over alle forces, alle krefter, og så setter du inn de spesifikke kreftene. Og hvis du tilfeldigvis har noen som heter F, så er det litt sånn, litt uelegant. Men ok, nå har jeg F1, like M ganger A. Og F1, den er jo lik KX. KX er like M ganger A. Og hva var det jeg skulle finne? Jo, akselerasjon. Så da deler jeg på massen, og ferder KX delt på M, er like A. Eller gjerne snudd om da. Så A blir da KX, delt på m, altså 2,5 newton per meter gange x her. Det er kalt en x1, la meg sette inn x1 her. x1, x1, x1. Den er 8 centimeter, eller 0,08 meter. Jeg bruker den fordi jeg skal korte den enheten mot den enheten der. Den, vi går mot den. Massen, her må ikke du tulle med den massen. M-en her er jo masse, mens den M-en der er meter. Det er sjelden du tek feil, men hvis du er bevisstløs et øyeblikk, så kanskje du gjør det. Så den massen der, den er da 0,100 kilogram. Så da er det gang ut det der. 2,5 ganger 0,08 delt på 0,1. Deler på 0,1, det er som er ganger med 10. Så du kan jo prøve her også. 2,5 ganger 0,8. Ja, det blir 2. 0,2. Hva det blir? Så det blir 20. Det blir 2 blir det. 2,5 ganger 0,08 delt på 0,1. Ja, så det blir 2. Tallet blir 2. 2,0 da. 2,0, enheten. Meteren her er borte. Det blir newton delt på kilogram. Newton delt på kilogram. Ok, jeg er ikke helt fornøyd med det enda. Så A, det er en akselerasjon. Jeg vet hva jeg skal ha. Jeg skal ha meter per sekund igjen. Så A er lik... Nå vet jeg at newton per kilogram er meter per sekund igjen. Men la meg ta det på kladd. Kladd. Newton per kilogram. Hva er newton? Ja, da må du slå opp hva det er da. Det er kilogram meter per sekund i andre, delt opp på kilogram her, og da forsvinner kilogrammen, og du setter med meter per sekund i andre. Så svaret her blir 2,0 meter per sekund i andre. Nå har du allerede sagt at du støtter på positiv retning her, og den, siden den er positiv, så er det mot venstre, men det skader ikke å skrive det også mot venstre. Spesielt siden venstre ofte er negativ retning da. Og oss her har den som et positivt svar. Ja. Ja, jeg skulle si det om enhetene her. Det er lurt å være forsiktig med enhetene, spesielt i begynnelsen. Ikke ta noe for gitt, men følg med på hva du gjør. Når du da innser at det er en akselerasjon du rekner ut, så vet du hva du skal forvente. Da forventer du meter per sekund i annen. Ja, og det er ikke det å fær her da. Og da kunne du på en måte bare sagt, ja, jeg fær et eller annet her. Men jeg vet det skal være meter per sekund i annen, så bare bytter du ut med meter per sekund i annen. Det er ikke så veldig lurt. Det som er lurt, det er å gi det her på kladdjerne. Og forsikre deg om at den enheten du faktisk er, den er det samme som den du skal ha. Altså rekner om. For ofte så gjør oss feil. Ofte har vi glemt et eller annet, og har fått feil enhet, fordi vi har gjort en feil utregning, slik at tallet også er feil. Ok, det var masse ord. Så der er akselerasjon. 2 meter per sekund igjen. 2,0 meter per sekund igjen. Som det er her også. Så der har vi også kombinert Newtons andre lov, altså et skikkelig fysisk oppsett, en akselerasjon, med fjørkraft. Den har gitt oss liksom et nytt
en ny redskap i verktøykassa. Så det helst på en måte to... Hva hender det å svare kreftene fra så langt? Jo, noen ganger så bare sier oss det, at oss trekker et snodrag som så stort. Det jo greit, det jo færre oss et tall. En annen måte at oss sier at oss bruker gravitasjonskraften, for den kan også rekne ut, så da kommer den utifra massen. Der kommer det krefter fra, og det her nye, fjørkraften da, som følger sin formel, Hooke's Law. Skal etterpå ta en annen friksjonskraft. Men så det var det eksempelet, 2.14.